Ja, se. Jeg skal gjøre det. Jeg følte meg skikkelig sånn der. Au! Hjelp! Er det datt, eller? Hva skjedde? Jeg falt. Jeg vrikket beinet. Kødder du, eller? Ja. Du, det ligger en kald klut, eller klut og kaldt. Skoene mine er litt høye, skjønner du? Ja. Oh my Hva God. skjedde? Hvilken fot er det? Hvilken fot? Helt kaldt parti der. Hvilken fot er det? Er det den? Er det den her? Er det den? Nei, det er ikke det. Hvor er den? Bare si hvor det er, for da får jeg kaldt på det. Er det den? Ta noe klut. Nei, det var her. Den her. Det er der. Det gjør vondt. Oh my God, da får jeg skoene litt. Ja, men det er beina ned i bassenget, for det er kaldt. Kom her, da. Går det greit? Bare være... Så må du være litt forsiktig. Ta på deg lavere sko. Jeg synes Negar virker kjempesøt.